Så i forrige oppgave så fant vi sekanten. Et uttrykk for sekanten. Mellom to vilkårlige punkter, x1, y1, x2, y1, på grafen. Det vi er ute etter er et uttrykk for tangenten. For det skal vi bruke når vi skal finne maksimum ved regning. Ideen her er nå at vi holder fast det punktet her, og så tar vi veien og flytter x2, x1 den veien her. Da får vi sekantene, ser dere, og til slutt når vi lar x2, y2 gå mot x1, y1, så får vi sekanten. Nei, så får vi tangenten her. Og det er det som er logikken i oppgave E, er at vi lar x2, y2 gå mot x1, y1. Så det der betyr altså går mot, eller i grensen, når x2, y2 går mot x1, y1. Og da skal vi vise at tangenten er gitt ved t av x, altså den blå linja, er da gitt ved t av x i lik minus 2x1 pluss 60 ganger x minus x1 pluss y1. Så dette her er ganske rett frem. Så vi lar x2 gå mot x1 og y2 gå mot y1. Skriv opp g av x. Så da skriver vi bare tangenten av x er da lik g av x. Vi skriver gjerne sånn det her da. G av x når x2 går mot x1. Så da setter vi inn. Det blir da minus, og x2 skal nå bli x1 da, så det blir minus x1 pluss x2. Nei, pluss x1 igjen. For x2 blir x1, pluss x1, det blir 2x1, pluss 60. Gange med x minus x1, pluss y1. Som blir da lik, x1 pluss x1, det blir da minus 2x1, pluss 60, x minus x1, pluss y1. Så det, nå har vi da funnet tangenten, så det var egentlig bare å sette x1 inn for x2 der. Sånn, da har vi flyttet det punktet her, stått i ro der, så vi flyttet det punktet inn hit. Og da vil sekanten sakte men sikkert flytte seg slik at den blir tangenten til parabelen i x1, y1. I oppgave F nå, så skal vi bruke tangenten til å regne ut hvilket punkt vi har toppunktet. Og husk, en tangent, det er en linje, ser dere. Og hva er stigningstallet? Jo, det er den som er foran her. Dette er stigningstallet. Det er foran x-en, så dette er stigningstall til tangenten. Og da spør jeg dere, hva skal stigningstallet være akkurat her, oppe i toppen? Her har vi også en tangent. Så hvis vi nå flytter x1, y1 opp hit, hva skulle da vært stigningstallet? Flatt. Så det er da kravet for å finne optimum. Så setter stigningstallet til t av x lik 0. Og da kan vi regne ut, det vil da være det kravet som gjør at vi kan regne ut hvor toppunktet er 1. Så stigningstallet, det er da minus 2x1 pluss 60, er da lik, skal da være lik 0. Så dette her er jo stigningstallet til tangenten, og da er den flat. Sett 2x over, så får vi 60 lik 2x, 1. Da ser vi det at hvis vi deler på 2, så får vi at det blir 30 lik x, 1. Så hvis vi
det punktet som vi valgte vilkårlig, hvis vi skal finne ut hvor det flatt hen, så må vi sette det punktet x1, x2 akkurat her. Og det akkurat der toppunktet. Det som vi kommer til å lære nå i kapittel 4, det at stigningstallet til tangenten kalles også den deriverte til f. Okay. Så det blir da på en måte en intro til kapittel 4 som vi skal jobbe med på torsdag.